Det er klart at vi ser jo nå at England har jo altfor lite i lengderetning. Og altså når du har spillere som det her, så er det jo klart at det blir jo vanskelig å få til noe. Altså det er jo, midtbanen blir jo overkjørt, og da er det klart at det blir jo enda vanskeligere for mennene til Southgate å gjøre noe som helst. Men ja, vi får jo håpe og se at det løser seg utover i andre omgang.